Sivert Heltene Nilsen, tilbake i Brann. Velkommen. Tusen takk. Det er fantastisk å komme hjem. Hva så gjør at du kommer tilbake nå? Nei, det er jo, jeg har et veldig sterkt ønske om å bidra. Komme tilbake og bidra og være med og bygge Brann. Nå er vi jo en sånn utfordrende tabellposisjon. Du kom inn her ganske nøyaktig 6 år siden du kom her til første gang. Da lå man litt nede i Obos-ligaen og man fikk en opptur. Hva skal du bidra med nå, sånn at vi kommer oss ut av den situasjonen vi er i? Ja, vi lå jo stygt an i Obos når jeg kom sist, og det var jo et tøft valg. Og jeg husker det var et tøft valg å komme hit når jeg kom fra Eliteserien og de tingene der. Men det er jo, som jeg sa, at det er et veldig sterkt ønske om å komme tilbake og bidra. Og jeg er veldig takknemlig for å få sjansen til å komme tilbake. Det merker jeg stort. Og så er det jeg gleder meg til å komme tilbake og prøve å jobbe i lag med de som er her, og få til noe sammen. Det er 3 år siden du reiste, 6 år siden du kom her første gangen. Du har vært i Danmark, Sverige, Belgia. Hva er forskjellen på deg som spiller nå, kontra når du reiste? Nei, det er vanskelig å si. Jeg tror jeg er en lik spiller, og håper jeg har lært mye i løpet av disse årene. Og jeg tror jo egentlig jeg er en ganske lik spiller, og ja, tek med meg litt erfaring kanskje. Så det håper jeg kommer godt med. Du kom jo nå fra Belgia, da du var sist. En større liga enn den norske, større økonomi, så du har jo tatt et kutt for å komme her. Hva gjør at du har lyst til å komme tilbake til Brann? Det er jo litt sånn, jeg har jo vært Brann-supporter hele livet, og jeg var på Color Line stadion når vi ventet på gullet, og Huseklepp bommet på åpen mål og skrev til stanga, og jeg stod og grein på tribunen etterpå. Og det er liksom å få komme tilbake og bidra i Brann, som er vår, den klubben man har følt hele livet, er utrolig stort. Det er liksom, det er ikke pengene som rår, det er lidenskapen. Så fantastisk å være hjemme. Og en relativt lang kontrakt, 4 år har det blitt. Er det signert nå 30. juni 2025? Hvordan ser du for deg de neste årene? Nei, jeg gleder meg veldig, og som jeg sa, det jeg ser frem til å på en måte være med og bygge klubben opp igjen, og det tror jeg blir veldig kjekt. Det blir jo en utfordrende høst, det er jo ikke det stikker noen stol der, at man ligger litt sånn kritisk til på tabellen. Hvordan ser du på den utfordringen? Det er jo, altså det, jeg tror at hvis vi klarer å jobbe sammen og på en måte få det til i lag, så er det gode muligheter for at det skal snu. Så det er liksom, ja, at vi står i lag som en enhet og jobber på, så er det, kan det bli en veldig kjekk høst. Nå sitter vi her en fredags ettermiddag. På mandag er det en treningskamp. Det er spillefri fra Eliteserien. Så er det Eliteserien mot Sandefjord neste helg. Hvor tid er du klar og fit for fight? Klar nå. Hvor klar nå? Jeg har satt i karantene i en uke og ja, sitter og tripper. Sant? Så det er ekstremt klar og gleder meg veldig. Velkommen tilbake. Tusen takk.